Radio Røynda. Sumar skråstrek ferie spesial. Når vi sitter sånn som dette her, vet du, lever og koser oss og nyter i vårt roll. Ja. Dette her med bygda dyr. Ja. Det noe i det? Nei, jeg har aldri opplevd noe. Tor Jonsson snakket jo om det her bygda dyr. Ja, Tor Jonsson forteller for seg. Du så hvordan det gikk med han. Nei, bygdedyret har jeg aldri merket noe til, tok han. Ja, er det så rosenrødt som du vil ha deg til på bygden? Ja. Ikke noe misunnelse? Nei. Hvorfor tar jeg døme? Her inn dagen så fikk naboen sin ny traktor. Ja. En svær satten, John Deere. Oh, ja, en grøn. Ja, størst i bygda. Ja. Det var ingen som snakket noe om det. Nei. Nei, ikke hjemme oss. Mellom oss sagt, tok han, så undres jo folk seg litt på hvordan det har kommet seg sånne penger. Det er slik godsinnet rykter. Du vet, han jobber i olja. Oh, ja. Han vekker mye, han vet du så. Det står stadig nye biler på tunet der borte. Ja vel? Ja. Førre vek hadde tante, kona til onkel Kjell, vet du. Ja. Han hadde sett to nye biler, bare førre vek. Mens han var ute i Nordsjøen? Ja. Men det kan jo være så mange enn det som er på Viking, så. Men så sitter de også. Ja, ikke dette her eksempel på bygde dyr, da? Nei, dette er godsinnet prat, tok han. Men det er mye fester der borte, vet du. Ja, da, ja. Nå sumarsdagen er det mest ikke råd å få sove om nettene. Det er helt på til langt på natt. Ser du det? Ja, men deg om det. Jeg synes du sier det er noe å representere bygdedyr i stedet for å avfeire. Nei, dette er jo prove på at ikke bygdedyr finnes, du kan. Her sitter vi og lufter tanker i åpen samtale. Hva de vil nytte av nettene til det, har ikke jeg noe med. Dag og tid vil jeg ikke abonnere på, men syden, det skal jeg til i sumar. Skal du til syden, ja? Ja, det er det råd til. Men deg om det, som sagt. Jeg blander meg ikke bort i det. Nei. Nei, jo. Men hadde Bondeviken visst hvordan jeg turet frem der borte, så skulle det blitt aktertok, va? Bondeviken? Ja, statsministeren. Det er vist i slekt med han. Nei. Ja. Er du i slekt med Kjell Magne Bondevik? Ja, de påstod det på mållagsmøtet her før ferien, i alle fall. Er det kristne deg, da? Nei. Det skal være visst, tok han. Det næreste deg kommer kristendommen, det er store verden som jeg kaller for Judas. Ja vel? Ja. Nei, men det får jeg ture på. Jeg synes fortsatt at det minner om bygdedyr-tendenser der du sitter med. Nei, tull og tøys, tok han. Snu litt på det, vet du hva jeg har hørt visse ting om deg. Hva? Ja, da har jeg. Ja, hva skulle det være? Det kan jo være det samme. Nei, kom igjen! Jeg har hørt det sagt her for å sikre kilde at du aldri har vært på kvinnefolk. Nei, dette vil jeg ha det til her for meg. Du har vel vært og snakket med en av disse oljeetjene frem i dalen nå, da. Fan, hun er mer upålitelig enn teknisk etat. Nei, jeg vet ikke, men... Tok hvem? Ja. Dette er sladder basert på vas og vannkunne. Dette skal du aldri høre på. Det betyr det her at du mener at bygdedyra har vært ute etter deg? Du har jo nett sagt at det ikke det finnes. Fan, kutt, tok hvem, kutt. Nei, får høre nå. Hold kjeft, tok hvem. Nå må du svare. Nei, hold kjeft, tok hvem. Flyminge børterøl. Sydentur i sommer. Bruker penger på slikt. Radio Røynda.